Hjertelig velkommen til gudstjeneste i Salt. Så kjekt at du er med oss i dag. Om du pleier å se gudstjenestene våre til vanlig, eller om du er for første gang, så er vi veldig glade for å ha deg med. Vi er en kirke som drømmer om å lede mennesker til et nytt og bedre liv i etterfølgelse av Jesus. Vi har gudstjenester i forskjellige byer og i bygder i Norge. Og hvis du er i nærheten av noen av de, så er du varmt velkommen til å delta på i våre, en av våre forsamlinger. I dag skal vi blant annet høre forkynnelse som kan være til inspirasjon og oppbyggelse for deg i ditt trosliv. Lytt med forventning fra der du er. Hvis du ønsker å støtte det arbeidet Salt gjør som kirke, så kan du få lov til å gi en gave. Det er frivillig, men om du ønsker det, så kan du sende på Vips til 12345, eller så kan du søke på salt.co/gi, så kan du finne mer informasjon der. Takk for din gave. Jeg heter Værslemer. Jeg er 24 år, og jeg kommer fra en rektor bygd i Trondheim. Jeg har en fin oppvekst med to søsken og en mor og en far, men det har også vært tunge øyeblikk gjennom oppveksten og situasjoner som har preget meg. Jeg levde i et miljø der man var veldig opptatt av seg selv, og at man skulle fremstå perfekt. Jeg hadde mye krav til meg selv. Jeg stresset mye over at jeg hele tiden skulle prestere på alle områder i livet. Så da ville jeg vekk fra det. Jeg ville finne meg selv, for jeg følte at jeg mistet meg selv. Så da dro jeg på folkehøyskole for å finne meg selv. Da. Ja, jeg har jo alltid vært interessert i eksistensielle og åndelige ting, og så lurte jeg på hvorfor folk syntes Gud var så bra. Når vi hadde samtaler om Gud og hvor fin han var, så tenkte jeg, hvorfor kan ikke jeg prøve det ut selv? Så da startet jeg sånn smått i smått, og først bare snakke litt høyt, snakke til noen. Ikke først og fremst til Gud, men etter hvert så ble det litt mer sånn, ok, nå våger jeg å snakke til Gud, og håper at jeg blir hørt. Så da begynte jeg å be litt smått og smått om store og små ting, og fortelle om dagen min. Og, ja. Så opplevde jeg noen fine øyeblikk der jeg følte bønnesvar, der jeg har vært og nå bedt rett ut om at jeg trenger at du snakker med meg. Jeg trenger å høre at du elsker meg, og at du har lyst at jeg skal ta imot deg, for jeg sliter med å ta imot Gud og føle at jeg kunne gjøre det. Vi hadde en samling der vi hadde besøk fra noen utenfra skolen. Og så hadde jeg jo da som sagt bedt til Gud om et bønnesvar om at jeg trenger å høre fra deg Gud. Jeg trenger å høre at du vil ha meg, og at jeg kan stole på deg, og at du elsker meg. Og så var det en som heter Ane, som pekte meg ut blant folkemengden. Når jeg egentlig satt og drev på med mitt eget, så pekte hun på meg og sa, du med kepsen. Og så trodde jeg at jeg skulle få tesnakk for at jeg ikke følte helt med. Men så sa hun egentlig bare at Gud har noe han vil si til deg. Gud elsker deg. Ja, jeg fikk jo den her lappen, så jeg fikk ut til å skrive ned etterpå hva det var hun hadde sagt. Og da sa hun jo det at han ville bare si at han var veldig stolt av meg, og at jeg var utrolig fet, og at jeg har en vakker evne til å se dem rundt meg, da, og få folk til å føle seg velkommen og sett. Og at han da elsket meg, og at han så meg. Og det var jo akkurat det jeg hadde bedt for, og akkurat det jeg trengte å høre. Og vi kjente jo ikke hverandre. Så det var jo ikke noe måte hun kunne vite at det var akkurat det jeg trengte. Det var Gud som sa det til meg gjennom hun. Så det var et veldig spesielt øyeblikk for meg. Jeg slet jo fortsatt med å ta imot. Og jeg var ikke helt sikker på hvorfor. Det var ikke nok det at Ane sa det til meg. Det lå mye på følelser, og mye på det å tørs å stole på noen. Tørs å la seg bli elsket.
Så satt jeg en gang da i et kapell vi hadde på skolen sammen med to gode venner. Følte meg veldig trygg. Og så var det en som spurte meg, Veslevøy, hvorfor har du egentlig ikke tatt imot Gud engang? Og da hadde jeg ikke noe godt svar. Jeg hadde ikke lenger de tankene som stoppet meg. Så da tok jeg imot, der og da. Og så ba de frelsesbønn for meg, og så fikk jeg tatt imot Gud og tok det beste valget i mitt liv. Jeg tenker jo som sagt at det var det beste valget jeg har tatt, og det har jo preget livet mitt siden. Jeg valgte jo å gå inn i et nytt liv med Gud, og med Gud som forbilde. Og det hjalp meg veldig i relasjonene mine igjen, og det å tilgi og stole på noen andre. Så siden har jeg jo egentlig bare valgt å stole på Gud, og prøvd å gå i dem, det jeg føler hans planer for meg. Og da endte jeg jo også opp her i Bergen, og fikk en av å bli en del av Salt. Fikk blitt med i vertskap etter hvert. Smågruppe med en gang, og et fellesskap der. Og nå trainee. Hjertelig god søndag. Håper du har det fint midt i alt som er av influensa og forkjølelser og kaos som treffer oss litt ved starten av året. Jeg har vært sykepleier selv i heimen siste uken og gått og fylt på med vann og tabletter og ordner og styrer. Men håper vi er out of the woods om ikke lenge. Jeg gleder meg til å dele et ord med deg i dag og snakke om hva kirke er for noe. La meg begynne med å stille det spørsmålet helt grunnleggende. Hva er egentlig kirke? Hva er menighet for noe? Når Bibelen snakker om det, så bruker den metaforer og bilder for å hjelpe oss å få et sånt grep om hva dette handler om. Det handler om å være Guds folk, det handler om å være den hellige ånds tempel, og kanskje det aller mest kjente bildet at Jesus snakker om, Paulus fortsetter å snakke om kirken som Jesu kropp. Om vi spinner videre på dette med kropp og forstår kirken som Jesu hender og føtter, så får vi fort det inntrykk av at det var sånn det var for den første kirken i Jerusalem. De ble Jesu hender og føtter. De ble en forlengelse av det som Jesus hadde stått og gått og gjort på jorden, som disippelflokken fortsatte med. Om vi ser på denne første kirken i Jerusalem, så har jeg lyst til å dra en enkel illustrasjon for å vise hva type fellesskap det var. Så jeg hadde dratt med meg opp her foran kamera flere personer som skulle danne en sirkel sammen, tre stykker, danne en sirkel, så ville de kanskje holdt hverandre i hendene og stått sammen og sett hverandre i øynene og dannet en sirkel. Men det hadde jo vært en litt introvert og en litt sånn egen sirkel som bare holdt på med sitt. Så jeg ville spurt de, dann en annen sirkel, og så ville de snudd seg og stått med ryggen til hverandre og sett ut. Og ja, det hadde jo vært fantastisk flott å være et sånt fellesskap som har blikket vendt utover, men samtidig så overser man jo hverandre. Menighet kan jo ikke være å kun se hverandre eller kun se de andre. Det må være et både og. Det må være en hånd som er strakt inn fra hver enkelt, og så er det en hånd som er strukket ut. Det har jeg lyst til å snakke om med deg disse neste minuttene, om å være et sånn type fellesskap, en sånn type kirke som er Jesu hender og føtter i verden, som har en hånd strukket inn til fellesskap og en hånd strukket ut i godhet. Vi går til Apostlenes gjerninger kapittel 3 for å lese litt om hvordan den hverdagen fort ble for kirken i Jerusalem. Det er Peter, Johannes og mange andre som er på vei til tempelplassen midt på dagen. Der er det bønnetid, det er fellesskapstid, og sammen med de så er det mange andre som befinner seg i området. En av de er en lam mann som sitter ved inngangen til tempelporten. Han har sittet der dagesvis ved fagerporten, og nå strekker han seg ut og spør i Apostlenes gjerninger kapittel 3 og vers 3. Da han så Peter og Johannes som var på vei inn, så ba han om en gave. De så fast på han, og Peter sa, se på oss. Han gjorde det og håpet de ville gi han noe. Men Peter sa, sølv eller gull, det har jeg ikke, men det har. Det vil jeg gi deg. I Jesu Kristi Nazareans navn, reis deg og gå. Han grep ham i høyre hånd, og reiste han opp. Peter strekker ut en hånd. Det er kanskje lettere for oss å putte hånden i lommen, eller
trekke til oss hånden, eller finne fram mobilen, eller gjøre et eller annet som distraherer oss fra det å vise godhet, men det å strekke ut en hånd, det er det jeg har lyst til å zoome inn på i disse neste minuttene. Hva betyr det å være mennesker, menigheter som strekker ut en hånd og har det som en holdning som Peter hadde? Det er ikke alt vi har. Det er ikke alt vi kan representere i storsamfunnet eller i møte med mennesker. Sølv eller gull, det har jeg ikke, men vi, du har noe. Det jeg har vil jeg gi. Det du har i ditt liv og det som finnes i din menighet, det er verdt å dele. Det er verdt å strekke ut en hånd og si at det jeg har, det vil jeg villig gi deg. Jeg holder det ikke for meg selv. Hans Majestet Kongen holdt en gripende nyttårstale, ikke bare dette året, men jeg har lyst til å hoppe 12-13 måneder tilbake i tid ved inngangen til 2022. Da var det et fokus på frivillighet, som for oss var et velkjent og godt fokus, og som var en flott feiring av alt det gode som kan skje på frivillig basis rundt omkring i menighetsliv og kulturliv og idrett og så videre. Kongen sa: "En av de mest verdifulle bærebjelkene, både for enkeltmennesker og for samfunnet, er frivilligheten. 2022 er frivillighetens år. I 2022 kan vi alle bidra til å gi frivilligheten et skikkelig løft. Jeg vil oppfordre hver og en til å finne noe som passer for akkurat deg, smått eller stort. Mulighetene er uendelige. Alle har behov for noe eller noen, og alle har noe å bidra med. Slik skaper vi sterke fellesskap, som er vårt beste vern i møte med vanskelige tider. Det er en gave vi gir til oss selv og til hverandre." Jeg har lyst til å strekke det og si at også 2023 er et frivillighetens år, et år for å strekke ut en hånd, et år for å være på tilbudssiden overfor hverandre og for andre. Salt har et bredt engasjement i denne byen her, og i flere av de byene vi har representert. Kanskje det er en godt bevart hemmelighet for deg, eller kanskje vi kjenner til det. La meg gi deg et lite innblikk i hva vi har av utstrakt arbeid i denne byen Bergen. Fritt spillerom er et tiltak som befinner seg i Fridalen-området. Der har vi en kulturskole, og den kulturskolen er mye mer enn en kulturskole. Den har et ønske om å skape godhet i bydelen. Det er etter skoletid-tilbud med fellesskap og måltid og leksehjelp og alt det der flotte som handler om å bare skape et pusterom og et godt sted å være for de tweensene som befinner seg i området der. Så har vi et engasjement fra mange år tilbake rundt moderne slaveri og kampen mot det. Og vi vil fortsette i 2023 å rope ut, som det heter fra Lukas 4, et nådens år fra Herren. Arbeide for at fanger skal få frihet, for at undertrykte skal få sin rett. Hope for Justice er vår samarbeidspartner, lokalt og nasjonalt. De er en stor aktør, men vi har samarbeidet med de over mange år, og for et par år tilbake så gikk vi enda tettere med de, og i årene som kommer, dette året, så skal vi finne ut hva fasong får dette kampen mot menneskehandelarbeidet i Bergen og i Trondheim og flere steder. Siste ord er ikke sagt, for fanger finnes fortsatt, slaveri finnes fortsatt, og vi skal fortsette å bruke vår stemme og bruke våre hender til å bety en forskjell. Så har vi et hjerte for også det som skjer på andre siden av verden. Det har noe med å være jordens salt, og ikke bare være til stede akkurat her vi er lokalt, men også ha et globalt perspektiv. For oss har det handlet om spesielt India de siste årene. Så har vi misjonærer utsendt til Thailand, og vi har prosjekter som vi støtter opp om kanskje andre steder også, men India har vært et særskilt fokus for oss. Vi sier at det vi drømmer om og lengter etter er å skape muligheter for bedre liv, og frimodig formidle at det finnes evig liv ved troen på Jesus. Det er et misjons- og bistandsarbeid som pågår, og vi vil at det skal vokse og utvikles med mer tilbud, mer arbeidere, mer kapital, mer bønnestøtte og mer av alt det gode som trengs for at misjonen skal gå videre. Vi vil strekke oss lenger. Det siste som jeg er stolt av å si at vi som kirke har stått ved og vil fortsette å stå ved, er Evangeliesenteret. Evangeliesenteret er en av vår bevegelses store, stolte, diakonale tiltak. De har kontaktsenteret på flere steder, deriblant denne byen her, Bergen. Vi har stor glede av å se at Bergen kommune hjelper til, at menigheter hjelper til, og at det ledes godt. Og i årene som kommer så skal det arbeidet som skjer for rusavhengige her i denne byen
vokse og ikke avta. Det skal utvikles og ikke avvikles. Vi vil se mer hjelp komme til de som sliter med rus, og at de skal få en vei ut av det, og en starte et nytt og frisk liv, sånn som Evangeliesenteret har hjulpet så mange allerede. Når jeg maler denne paletten av et menighetsfellesskap som har en hånd strukket inn, men også denne hånden strukket ut, så kjenner du kanskje at det er noen andre ting som også beveger deg, eller begeistrer deg, eller på en eller annen måte får fram en energi i deg som gjør at du har lyst til å utgjøre en forandring. Det er en sånn kirke vi er, der initiativene fra hver enkelt av oss, som noe som griper hjertet vårt og som tar oppmerksomheten vår, så bringer vi det fram til hverandre i bønn og i samtale, så sier vi, hva kan vi gjøre sammen? Sånn startet kampen mot moderne slaveri. Sånn startet fritt spillerom og arbeidet der. Og sånn kan også kanskje de neste initiativene for diakoni eller godhetsarbeid, en utstrakt hånd, se ut. Så ikke brenn inne med det som er din lidenskap. Jeg har lyst til å snakke litt i avslutningen om å bære mennesker til Jesus, og hvordan dette er noe som skjer sammen. For det er nettopp det som er menighetens DNA. At vi ikke følger Jesus hver for oss, eller hver på sin kant. Det var Peter og Johannes som gikk sammen til tempelplassen. Det var menigheten sammen som ga ut mat til de som trengte det. Det finnes et fellesskap rundt det å ha en utstrakt hånd. I Oslo for et par år tilbake så kom politiet med en stor nyhet. De mente at en gjeng som hadde dominert Oslo-scenen de siste årene, Youngbloods, var blitt oppløst fordi mange sentrale personer var blitt arrestert, dømt og fengslet. Det var nå gladnyheten av at fordi at noen nøkkelpersoner var flyttet på seg, så kom hele miljøet til å gå i tusen knas. Hvor i all verden vil jeg med denne illustrasjonen eller å fortelle det jeg sier der? Jeg er nemlig litt sånn fascinert av gjengmiljøer, enten det er noe Chicago på 30-tallet eller Oslo, eller hva det skulle være. Hvordan oppstår disse gjengene? Hvordan holder de sammen? Hva kan de utrette? En gjeng har alltid mer kraft i seg enn enkeltpersoner. Men en gjeng skal ikke være avhengig av enkeltpersonene. Og selv om vi har i en situasjon der noen av de som har stått i front for noen av de initiativene jeg nettopp fortalte om har flyttet på seg og endret bosted, så er ikke det oppløsningen av hva det betyr å ha en utstrakt hånd. Oslo-politiet forteller at Youngbloods går litt fra hverandre når noen personer forsvinner. Men jeg sier til deg at kirkene våre må være sterkere enn at det kun beror på noen enkeltpersoners lederskap eller initiativ. Det er sammen vi bærer det ønske vi har om å bety noe og være en forskjell i byene våre. La oss snakke litt om gjengmiljøer til sist, da. Om det gode ved disse gjengmiljøene når de ikke er personavhengige, men er sterke fellesskap med en utstrakt hånd. I Lukas kapittel 5 så står det: En dag holdt Jesus på med å undervise. Det satt fariseere og lovlærere der som var kommet fra alle landsbyene i Galilea og Judea og fra Jerusalem. Jesus hadde Herrens kraft over seg så han kunne helbrede. Da kom det noen menn som bar på en lam mann på en båre. De forsøkte å bære han og legge han ned foran Jesus, men fordi det var uro å få han inn på grunn av trengselen, så gikk de opp på taket, fjernet takstein og firte han ned på båren midt foran Jesus. Og en actionfylt fortelling, hvis du er med på drama og det som faktisk foregår der. Jesus har blitt en populær mann. Det er mange mennesker som stimler seg rundt han fra alle kanter, fordi at de vet at han både sier gode ting og gjør gode ting. Og huset der han er nå plassert, og der han står og underviser, der er det stappafullt, som det heter. Så kommer disse fire vennene, denne vennegjengen, som har lyst til å bære sin kamerat til Jesus, for de er overbevist om at det kommer til å utgjøre en forskjell for han. Så møter de en komplikasjon, og de møter et hinder, men de forserer hinder og begår hærverk i Jesu navn, om du vil. De tenker utenfor boksen og lager et hull i taket og firer vennen sin ned foran Jesus. Tre ting stikker seg ut for meg som jeg har lyst til å inspirere deg med i den vennegjengen du er i, eller den menighetsfellesskapet du tilhører. Denne vennegjengen inspirerer meg til å tenke at vi kan bruke all vår kraft i å være et utstrakt fellesskap. Kraft. Bære vennen på båret, opp på taket,
bruke kraftene på å lage hull 4 ned, det er hardt arbeid noen ganger. Å strekke seg ut. Det kan være lange dager og arbeidsøkt og innsats og tid som må legges ned, men hvor mange vet ikke at det er mer velsignet å gi enn å få? Den gleden det er over å gå hjem etter en dag der du har, kanskje er sliten i kroppen, men du er frisk i ånd og sjel, fordi at du vet at du har fått brukt tiden på noe viktig og noe riktig. Å være en vennegjeng som bruker all sin kraft. Så jeg inspirerer seg av kreativiteten til denne gjengen her for det andre. Det å ikke ta nei for et nei, det å ikke gi seg bare fordi at det var litt vanskelig, fordi at det ikke var nok penger eller en åpen dør og en mulighet som var bare å tråkke inn i, men de forserer hindrene. De lager nye veier der det trengs, der det stengte dører. Det inspirerer seg av, og jeg har lyst til å si, la oss være sånne vennegjenger rundt omkring i dette landet her, der vi skaper noe nytt der det trengs, der vi finner en ny løsning der det trengs, der vi tenker kreativt når det trengs, sånn at ikke det er kun alt det enkle som er mulig, men også det umulige kan bli mulig når vi samhandler med Guds interesser i verden. For det tredje så må jeg bare si at det er åpenbart for meg hva drivkraft som finnes i denne gjengen her. Det er kjærligheten som driver dem. De har et hjerte for kameraten sin. De har et intenst ønske om at han skal oppleve og kjenne et mirakel i livet sitt. Det er kjærligheten som driver dem. Og det sier Paulus masse om i 1. Korinterbrev, at det er den drivkraften som er sunn og sann og bærekraftig, det er den kjærligheten til Gud og til nesten, som er det som står seg over tid. Vi vil hjelpe mennesker til et nytt og bedre liv i etterfølgelse av Jesus. Hvorfor det? Fordi vi er glad i folk. Fordi vi er glad i mennesker. Kjærligheten driver oss. Når Jesus så deres tro, så sa han, venn, syndene dine er deg tilgitt. Men de skriftlærde og fariseerne tenkte straks, hva er dette for en? En som spotter Gud? Hvem andre kan tilgi synder enn Gud alene? Men Jesus visste hva de tenkte, og sa til dem, hva er det for tanker dere går med i hjertet? Hva er lettest å si? Syndene dine er deg tilgitt, eller stå opp og gå. Men for at dere skal vite at menneskesønnen har makt på jorden til å tilgi synder, så venter han seg til den lamme, så sier jeg deg, stå opp, ta båren din og gå hjem. Straks reiste mannen seg foran øynene på dem, tok båren han hadde ligget på, gikk hjem mens han lovpriste Gud, og alle ble helt ute av seg av undring og lovpriste Gud. Hva er det å være kirke? Hva er det å være et menighetsfellesskap? Jo, det er å strekke hånden inn og se hverandre, anerkjenne hverandres behov for å bli bært og trøstet og oppmuntret og hjulpet, og så er det å strekke den andre hånden ut og si, det jeg har vil jeg gi deg. Å være en vennegjeng i byer og bygder i dette landet som bruker kraften vår, kreativiteten vår og kjærligheten vår for å bære mennesker fram for Jesus, for det er dit vi bærer dem. Ikke til vår menighetssted eller til et menneske. Vi bærer dem og så plasserer vi dem foran Jesus på den måten at Jesus kan si, menneskesønn har makt til å både gjøre noe med de behovene som er her og nå, helbrede sykdom hvis så trengs, men aller viktigst, å kunne få si, venn, syndene dine er deg tilgitt. Med det ordet så oppmuntrer jeg deg til å være en del av en sånn vennegjeng, et sånt menighetsfellesskap i 2023. La dette være et år der godheten runger fra menighetsfellesskapene våre. Det går helt fint. Tusen takk for at du har vært med oss på gudstjeneste i dag. Du er hjertelig velkommen til å henge deg på videre, om det er å møte opp i en av våre forsamlinger, eller å følge oss på YouTube, podcast eller sosiale medier. La meg lyse Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren lar sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfter sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Takk for følget i dag.